Oh, nice! Sjekk de samme. Et kast. Og i dag skjedde det som absolutt ikke skulle skje. Okay, bye. Goodbye. Safe. Er det sånn rett å si, hva føler du nå? Ja, nå er det alvor nå, vet du. Ja, det er det. Shit, ass. Vekk fra alt, og en flott moskus i horisonten. Det er jo helt konge. Ja. Jeg tror det løftet om å ha de haglene i bagen, det bryter vi ganske umiddelbart. Vi gjør det, ja. Ja, og det var han sa også. Have you guns ready? Sa det. Ja, så vi har det.
røff start på turen. Vi har kommet oss kanskje 1,5 kilometer. Det har lyna, tordna, regna, og til slutt en helt sinnssykt tykk tåke. Så da følte vi det kanskje ikke så forsvarlig å fortsette. Vi har tatt en pause. Nei, det har vi ikke gjort. Vi har gitt oss for dagen. Sånn ble første dagen. Det er noen moskus i bakgrunnen, det er ikke så lett å se. Ole Håkon er nede og tar og henter vann til oss. Jeg står her og slapper av og ser til en annen bjørn. Har ikke sett noen. Det er så lett, vet du. Det er ikke dumt i det hele tatt. Det er bare moro. Det er ingenting der. Hvis du er i dag, det er deg. Jeg kan nå. Altså, dette kan bli spektakulært. Det er et kritisk punkt. Nice! Bort ved vannet. Det er god vær. Nå ser vi elva. Det ser ut som det flater ut bortover, men skal vi bort til høyre og bak. Sånn da. Men ikke sånn superheldig med vær i dag heller. Men vi 0 tror... grader og regn, ganske god vind. Ole Håkon som filmer, nei, han tar bilder selvfølgelig. Og denne elva her, den har vi tenkt på å paddle nå. Da sparer vi kanskje 1 kilometer bæring. Så starter vi her nede, så padler vi oppover, padler og padler. Helt opp til kløfta som vi ser sånn cirka midt i bildet. Så er jeg litt spent på når vi må begynne å dra kanoen videre. Men da har vi kommet ganske langt. Da setter vi sammen kano. Så håper vi på at vi kan begynne å padle opp på elven her nå. Spare noen kilometer bæring. Pompel og pilt. Jobber så godt sammen. Opp i kløften der oppe, det er cirka 2 kilometer opp. Dit vil vi i dag. Vi er på dag 5. Da er vi på dag 5. I dag er jeg sliten. Det er fint her. Det er slitsomt. Har vi akkurat sett på en bison som lå bak her.
Nå skal jeg gå tilbake til bagasjen som har ligget litt for lenge, så vi håper ikke det er noen som har vært og hilst på den. Vi har ikke sett noe bjørn til nå da. Bison, så midt i bildet. Så nesten Blåka fikk noen fine bilder av. Så han på kanskje 300-400 meter i stad. Den har faktisk gått over elva, det er ganske utrolig. Det stedet som vi sliter med å komme gjennom, har den bare dundret gjennom. Det er helt fantastisk. Og her er bagasjen vår. Og opp til toppen der bærer vi inn. Det er det siste runde. Det er ikke toppen der, vet du. Nei, det er ikke, men det er ikke langt derifra. Ja, Lars Monsen sa at nå ser vi Hudson Bay for siste gang, men jeg tror at nå ser vi Hudson Bay for siste gang. Langt ut i det fjerne der. Ja, dette er kanskje det siste vi ser av Hudson Bay. Jeg håper det. Nå er vi i vannet rett bak oss. Jo, vi kan se det her. Litt bak. Baki der så ser du vannet som vi skal begynne å padle på. Det gleder jeg meg til, for jeg er sliten. Da nærmer vi oss vannet vi skal padle på. Og bæringen begynner å nærme seg en slutt. Så det gjelder bare å finne seg en fin vei ned og finne seg en fin teltplass. Været det endrer seg veldig fort. Halvtimen siden så hadde vi sol. Det var deilig og varmt nesten. Og nå kommer tåka, og den så vi kom fra Hudson Bay. Det er litt merkelig å tenke på at den så vi, og den brukte ikke lange tida på det, hele den tida vi har gått. Det vi har brukt 5 dager på, brukte den kanskje en time, maks. Men vi så den kom. I morgen blir det fint vær. Det ser ut som en gammel teltplass, tipi-plass. Den var veldig gammel, for steinene begynner å ligge ganske langt nede i jorda. Bålplass her. Så steinene rundt. En gang i tiden var det noen her. Da har vi kommet til enden av første vann, så da får vi en liten ny bæring. Det skal jo alltid bli interessant. 700 meter bæring. Der fant vi at dette var det enkleste for disse 50 meterne. Det var å dra kanoen, eller bare la den skli på snøen. Fint vær i dag, men med sola kom myggen.
sier du? Veldig mye mygg. Veldig varmt. Mye sorg. Det er mange som har fått fisk. Hvor mange kast gjorde du? Jeg gjorde ett. Det første kastet. Oi, såpass? Ja, det er full, vet du. Nice! Sjekk det sammen. Hoho! Ett kast. Jeg vet da søren hvor stor han er. Han er voksen. Vi tar jo en monster, altså, tror jeg. En til. Og en til. En til. Og en til. Sorry, men du blir med, da. Takk, Jeppe. Det var et veldig godt valg. Norgespinneren. Perfekt. Se her. Den satt seg perfekt. Ja, kult. Oi, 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 den er fin, den. Nei, ta! Da hadde vi fisk nummer 3, 700 gram. Så nå har vi 2,6 kilo med fisk, pluss 700 til, så da har vi 3,3 kilo med fisk til middag i dag, og lunsj kanskje, så det skal bli bra. Ny dag. Inntil videre ganske greit vær. Jeg startet med masse deilig sol. Det ble veldig varmt i teltet. Nå har det blitt år siden. Det er meldt regn, så jeg sjekker værmelding nå. Så nå skal vi gå 900 meter over her. Dette er vel en av de siste lange bæringene på en god stund. Nå skal det være sånn 100 og 200 meter bæringer. Men den er 900, så det blir langt. Opp her. En liten fin strand. Og på andre siden av det vannet campet vi ut til venstre. Jeg tror ikke vi ser det akkurat nå. Gikk fort over vannet. Jeg tror det blir 17 minutter på 2,5 kilometer. Yes! Det er en liten sånn bekk mellom to vann. Og vi prøver å line litt, det har vi jo ikke gjort før, vet du. Da er det jo sikkert kjempesmart å filme samtidig. Det er vanvittig mye mygg. Men det var litt sånn vanskelig sted, for det er vanskelig å få bagasjen opp igjen også. Så vi får se hvordan det går. Da må vi så filme.
Det var mange, men det hørtes ut som Canada, så jeg tror ikke det var det. Nei, jeg tror ikke jeg heller. Dag 10 på turen. Begynner å se ut som en huleboer. I dag er det grisevær, det regner, og det er meldt 9 meter motvind og 17 i kasta. Så da har vi bestemt oss for å ta det med ro. Vi var heldigvis tidlig oppe i dag, i 60, og lagde Bannox for første gang. Det var helt gull. Lagde vi både til frokost og lunsj. Så skal vinden snu i morgen. Kommer til å være like sterk. Det er 9 meter da og 17 i kasta, men det er i hvert fall riktig vei, sør-vest. Vi ser hva vi gjør. Nå er nå ved Lakk i Kakiakgaluk. Vi skal nå neste etappe en elv motstrøms i 7,5 kilometer. Det er vi litt spente på. Nå regner det litt. Det er greit at vi tok en rolig dag i dag. Så blir det lyn og torden senere i kveld også. Det er ok. Teltet kjørt seg. Det blåser som bare rakkeren. Det regner nå. Det blir spennende padling i morgen. Enda en dag værfast. Det blir litt kritisk egentlig. Den kommer liksom aldri opp til Lakk Monto. Den er fremdeles nederst i den her nå. Vi har vært der en stund. Det blåser en liten storm ute. Helt kalden der i dag hele da. Håper på det beste.
Hæ? Ja. Ja, dette var siste vannet før Lake Mintu. Så da starter vi på siste bæring. Oi, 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 oi! Det er voksen, vet du! Nice. Jeg er jo dårlig i denne hånda, så nå skal vi bruke den gode gamle metoden. Sorry, Mac. Jeg vil ikke ha så mye fisk på denne hansken. Den var fresk i denne, altså. Endelig ble det min tur. Check that one! Yes, så sitter vi her under et grantre i ly for regn, men kanskje mest vind. Nå har vi endelig kommet til Lake Mintu, prøver å komme oss over. I går gikk det ganske bra, kom et godt stykke. I dag er det verre. Det ble i hvert fall de store bølger og litt skeiv vind. Så nå sitter vi og venter på at vinden skal dreie mot sør-vest. Så er det kanskje håp.
tatt en stopp ute på Lake Mintu. Vi er så kalde, spesielt på beina. Så har vi hatt noen løpeturer. Vi vurderer hva vi skal gjøre videre. Vi er på vei over Lake Mintu. Det er så sykt kaldt. Vi er så kalde. Nå måtte vi stoppe padlingen bare få hoppa litt rundt og prøve å få litt varme i beina igjen. Det er steike ikke lett. Det blåser som bare fyr på der. Portalen inn til Leaf River. Juhu! Altså nå står vi ved starten av Leaf River. Det betyr at vi har kommet oss forbi Lake Mintu, og tredje del av reisen starter. Det er glatte svaberg på Lake Mintu. Error, feil. I starten på Leaf er vi faktisk. Det er glatte svaberg her også. Det fikk jeg dessverre erfare. Plask uti, så lang jeg var. Utrolig klønete. Så nå prøver vi å tørke da. Mens det bøtter ned ute, så det tørker jo selvfølgelig ikke det her. Litt tidlig kveld.
gått opp en liten topp bak campen. I hvert fall få litt oversikt. Håper å få litt gode bilder med fint lys. Fantastisk. I den retningen der skal vi. Og ut her kommer en elv som jeg ikke husker helt navnet på. Og herfra kommer vi. Nå er vi kommet godt i gang med Leaf River. Den turen her består egentlig av 3 deler. Først er da opp fra Hudson Bay og til vannet. Nei, helt feil. Helt til Lake Minto. Der er det lange bæringer. Det er fra vann til vann. Og noe helt annet enn det som venter når man da kommer til Lac Minto. For der er det jo da en svær innsjø som man da skal over. Så første del er da fram til Lac Minto, og så er det andre del som da er selve Lac Minto. Og da er det jo, det som gjelder da, er jo egentlig å komme seg over i forhold til motvind og store bølger og større sjø da. Det er mer dilemma der. Og så er det del 3. Og da, det er jo det vi er i ferd med å starte med nå. Og det er jo da elv, altså Leaf River, som er den absolutt lengste delen på denne turen over Ungava. Og det blir spennende. Det blir jo stryk og lange partier som ikke minner om elv i det hele tatt, men som er breie og nesten som innsjøer, men det verste av det er vi ferdig med nå. Så det blir spennende fremover. Vi brukte ganske nøyaktig 2 uker fra Hudson Bay til Lac Minto. Normalt sett så hadde vi ikke trengt å bruke så lang tid, men vi hadde forferdelig mye uvær og tåke og regn og motvind og alt for sterk medvind og sånne ting. Men det brukte vi i hvert fall da, 2 uker. Og så ser vi nå at vi kommer til å bruke 7 dager over Lac Minto. Og det er egentlig litt over Lac Minto. Det er fram til Welcome Rapids, som er egentlig et lite stykke inn i Leaf River da. Fra Welcome Rapids har vi 14 dager til rådighet. Og det burde holde. Blackfan, sier du? Har ikke sett dem. Nei. Fytter at jeg. I stedet diskvalifisere seg selv bare på grunn av inntekter.
Så jeg vet ikke om man får det med, men blackflies er helt sinnssykt. Det er sånn at vi savner myggen, faktisk. Den er nydelig i forhold til greiene her. Jeg tror det er på dag 19. Vi nærmer oss i hvert fall Welcome Rapids. Dit kommer vi i morgen. Nå kommer vi til Leaf Lodge. En liten milepæl på turen. Skal vi se om det er noe her. Altså, du er jo ganske svær. To kast. To fisk. Ganske store fisk da. Det er 6, jeg tror det er brook trout, altså rett, 6 stykk på rappen. Jeg har sluppet ut 4 stykk, jeg skal slippe ut han her også. Skal vi se. Jeg klarer å løsne den. Så burde det gå.
Sånn, vet du. Kom igjen. Litt lenger nå. Der, vet du. Besøk av ulv. Det ble litt smådramatisk. Det ble et par smell før vi skjønte at det var... Vi så bare øya som kom mot oss. Det var ikke så stor og svart som jeg hadde fryktet. Nei, det var bare gråbein. Det var en koselig liten ulv. Ja. Å, lille ulven! «22. dag på turen, og i dag skjedde det som absolutt ikke skulle skje. Vi var på vei ned Allen's Corner, eller Allen's Rapid som det også heter. Det er slutten på et 20 km langt stryk, og det avsluttes med et R3. Helt i starten på R3 treffer vi et skjær. Kanoen blir skeiv da, på siden, og vipper rundt. Og vi går kast i kule nedover. Jeg klarer å henge meg fast på kanoen. Jeg ble liggende i bakevje bak skjæret en liten stund, så jeg fikk med meg faktisk, klarte å holde årene i en hånd, og kanoen i den andre. Magnus suste bare av gårde nedover. Og jeg kom etter med kanoen. 2,5 kilometer i isvann som dundra og bølga noe så hinsides. Og vi klarte faktisk å få ting inn til bredden etter hvert. Og det har gått overraskende bra. Vi har pakket ting dobbelt vannsikkert, og det har funket. Så vi klarer oss. Vi har selvfølgelig klissvåte klær og noe, men vi har tørre skift. Så nå har vi fått opp teltene. Vi var jo iskalde. Men nå er vi klare for å fortsette. Litt mer respekt for den elva her. Ja, vi får håpe det går bra. Da starter vi en ny dag, etter å ha gått rundt med kanoen. Det har satt en liten støkker i oss, eller støkk. Nå er klokka kanskje 6:30, og vi skal prøve å komme oss så langt som mulig i dag. Det er rolig vann i dag, heldigvis. Og her er campplassen vi fant. Vi var veldig heldige. Ganske fin campplass. Der bort lå logoen. Her og jeg skulle filme i går, men det
Der var vi ikke. I går. Ja, ja. Ny dag. Nye muligheter. Og nedover her padlet vi 2,5 kilometer. Og vi svømte. Men det var mer padling med armene. 2,5 kilometer, og så kommer vi oss inn til cirka faktisk her. Oi, oi, oi. Ny dag. Nå skal det være snillere nedover. Etter gårsdagens hvelv så ble jo alt vått. Og da er vi litt usikre på om bearbangerne funker. I dag tidlig testet vi hagla. Den funka, men funker bearbangeren? Nå skal vi se. Bjørn, gå den vei. Sånn. Den vurderte jeg å skyte i teltet. For det Anna Kim sa, det at den bare smalt. I teltet? Ja, altså hvis det kom en bjørn, så tenkte jeg da kan jeg åpne og så smelle ut. Men det der var jo... Funka.
La tune de la chouette Antoine. Non? C'était pas, non mais c'était pas remboursé, hein? C'est comme ça que j'étais. C'est ça le plus grand drame, je pense aussi, hein? Ben, c'est pas un drame, mais c'est tellement plat. C'est l'affaire. Le médecin il voit, mais il n'y a aucune idée c'est qui. Il a eu ça pour la première fois, il n'y a pas de lien. J'ai vu besoin d'une autre pompe. Je voulais pas aller à l'urgence. Så nå vi faktisk kommet til Goodbye Rapids. Dette endrer karakter med tidevannet. Det blir snillere jo mer høyvann det er. Det er cirka litt over en time til, så vi venter og ser hvordan det utvikler seg. Men eksperten som jeg har blitt kjent med her nå, han mener at det allerede er mulig å padle gjennom, så får vi se. Det er litt gøy. Da har vi kommet ut i Ungava Bay. Vi padlet Goodbye Rapids, det gikk helt fint. Men å komme oss over videre, det var et strev. Vi klarte det. Nå er vi ved noen type outfitters. Det er i ferd med å bli lavvann, og det synker utrolig fort. Men vi har kommet til kysten. Det er fett. Ja, cirka halvtime, 3 kvarter etter at vi sleit med å få den på land, så er den i hvert fall på land. Kanonår. Tidevannet kan bli opp mot 17 meter her, og det går fort ned, og det går fort opp. Vi skal nok bære den enda lenger opp, tenker jeg. Ja. 17 meter hver dag. 5. Her padlet vi i stad. Jeg så ingen av de steinene. 2-3 timer siden. Det er helt fantastisk. Kanonen var så vidt på land. Den ser den grønne lille der. Så det må vi bære litt høyere. Og ut her så blir det stort
stryk etter hvert som vannet går ned. Vi fortøyde båten her, eller kanoen da, det var mer nøyaktig. Og da lå den nesten i vann, og den lå i vann. Og nå er vannet ganske langt nede. Hvor langt nede er det? 5 meter? Ja. Og nå hører vi faktisk bottleneck uti der. Den buldringen hørte vi ikke i sted. For et sted. Og nå skal vi ta båt hjem i morgen klokka mellom 12 og 1, så nå skal vi slå fra hverandre kanoen.